For deg som kunde så kan det jo ofte være litt vanskelig å i mulderet av beitepussere og slåtteaggregater å velge hvem du egentlig skal kjøpe den maskinen av. Ofte så er det mange fasiliteter med de forskjellige maskinene som gjør at den passer for eksempel godt til akkurat ditt valg. Men hos oss, hos VE da, så har vi jo gjort noen ting som gjør at våre maskiner, vil jeg påstå, er bedre enn mange i samme segmentet. For det første så har vi jo da 25 års erfaring med beitepussere. Vi har holdt på med det i mange år. Vi har brukt samme fabrikken hele tiden, i alle fall de siste 15 år har vi brukt desidert den samme fabrikken. Og den fabrikken har vi jo den fordelen med at de står veldig godt for det de lager og det utstyr. Og det vil si at med det oppsettet som vi da direkte er med å velge, og dette gjelder jo faktisk for alle slåttemaskiner, om det da er et lite klippaggregat som går på eget batteri, eller om det er en stor beitebøsse som henger bak på traktoren, så har vi vært inne direkte med fabrikken og gjort våre tilpasninger, slik at den skal passe godt for den norske kunden. Et par ting som kan sies, for eksempel, når det gjelder beitebusser til traktorer og den type ting, så leverer den fabrikken her 2 års fabrikkgaranti. Det er jo et stort pluss. En annen ting er at det leveres med store, for eksempel valser, alt som går rundt, chassis, kvalitet, lageroppsett. Hvis vi bare tar det som et eksempel, så alle beitebusserne som produseres til traktor, de er lagt med SKF sitt lageroppsett. De har store, kraftige lager. Samtidig så har de et dobbelt chassis. Det vil si at chassiset er bygd opp med, som en bjelke. Innersi og yttersi er 2 forskjellige ting, nesten som en skuffa. Det vil si at du får et dobbelt chassis, så du får en egen bjelke som virkelig tåler en trøkk. Du har god lakkbehandling. Dagens lakkbehandling kan vi jo sammenlignes med det som var for 30 år siden. Da den tiden brukte vi sink, det hadde vi lov å bruke. I dag har vi ikke lov å bruke det lenger. Så da er det syrevasking, altså sandblåsing, syrevasking, og så er det varmebehandling, pulverlakk og varmebehandling. Så lenge du ikke får sår i det, så går det veldig godt. Får du sår i det, så lapp litt over det. Men det er den beste måten å lakere utstyr på per dags dato, når du får samlet det inn under samme fabrikken, der alt skjer under tak. Og det er veldig viktig, og det er jo en del ting av det som vi setter på som kvalitet på fabrikkene våre, det er at de har disse linjene som gjør at produksjon går gjennom en sveiseavdeling, det går opp til en lakeringsavdeling før det skal ut til pakking og sending. Og den biten der, at det skjer under tak, det er viktig, veldig viktig. Og hvis du ser under her nå, så vil du se at på valsen her, så vil du se at i rotasjonsretning så er innfestningen til knivene, den er skrået. Han er ikke butt. Det vil si at hvis du treffer en stein eller en fjellnibba, så vil han treffe her, så vil han klatre over. Hvis den står sveist bein på, så vil han treffe, så slår han den av i stedet for. Og det er jo klart at vi er vel en av de få i dette segmentet og dette prisleiet på maskiner som forlanger fabrikken vår å lage det sånn. Samtidig så har du en sideforskyvning som er hydraulisk da. Den er opplagret i 2 gode opplagringspunkter. Du ser det er 2 store røyrer på akkurat denne modellen, men i det store hele så er dette en ting som går igjen på våre maskiner. Innfestningen mot tripunktsfeste med gearboks alt, det er solid. Så har vi da et reimoppsett, og når en setter et reimoppsett så vil jeg si at et reimoppsett gjør mer enn én ting. En ting er at det girer maskinen. Du har en gearboks til å komme 540 inn, da kommer 540 ut, over på en reimskjeve som i bånd gir ca. 2000 omdreninger, eller 2200 faktisk på akkurat den modellen her. Og det vil si det samme at du får veldig god hastighet på valsen, og da får du også godt slåtteresultat. Da får du trenger du ikke så mye motoreffekt hele tiden for å drifte det, og det vil si at du sparer til diesel på å kjøre med litt tyngre slegger, og med en stor utveksling, så får du hjelp av svinghuseffekten. Det er jo en ting som vi har vært med i produksjonen, og vi har vært med og satt opp dette sammen med ingeniørene. Det er vårt valg, og sånn lager de for oss. Samtidig så har vi prøvd det der er mulig å få for eksempel sånn som smørepunkter på alle bevegelige leddene. Det har vi fått lett tilgjengelig. Det er jo en fordel på vårt, men du slipper å lete etter de smørepunktene. Selvfølgelig på noen av de minste modellene så er det ikke plass til det. Det må du ha en plastikpropp kanskje, så du må gå inn for å smøre, men vi prøver så godt vi kan.
Vi har lang erfaring. 94 var vel den første gangen vi var borte i beitepussere. Den gangen så var det jo en typisk maskin som var lagt for frukthagene, italienske frukthager, eller for druemarker og den type ting. For etter du hadde kvistet og styr på og rensket, så kjørte du mellom fruktrankene og vinrankene. Vi tok utgangspunkt i den maskinen, som da ble beitepusseren, og den ble vel beitepusseren i stort sett for hele Europa i alle fall. Og vi har prøvd å videreformidle de gode ideene og de gode effektene som var på de maskinene. Og resultatene på dagens maskiner er jo sensasjonelle i forhold til hva det var den gangen. Når du handler hos VNO, så får du god kvalitet. Du får god pris, du får mye for pengene dine. Og vi har vært i markedet i mange, mange år, og vi kjenner markedet. Og vi prøver ut alt utstyret vårt og kjøre tester på det, sånn at du skal være sikker som kunde når du kjøper en maskin av oss. Vi har en stor supportavdeling, vi har stort dellager. Vi holder til rett ut forbi Haugesund, og det har vært der i over 60 år. Så oss kan du stole på, og vi skal selvfølgelig gi deg et produkt som vi kan stå inne for kvaliteten for. Og dette gjelder ikke bare beitepussere. Prosessen den går i alle maskinerne våre og er gjennomgående. Så prismessig på VNO så får du mye for pengene. Det garanterer vi deg. Ikke vær redd. Vi er der for deg. V.no.